Jeg vil holde en tale for de tykke og de smale. Nei, det vil jeg ikke. Jeg vil snakke om Loffen, vår alles venn i brødveien, Loffen. Sprø og fersk og rykende varm, like fra butikken, som han stakk fingeren inn i og grov ut varm, deilig, hvitt loffestoff og kom opp med etter handelen. Loff åpnet av papiret i den ene enden og utminert alt hva en 10 års pekenfinger formår. Loffens gylne snubakter lå vernende omkring og skjulte loffuglens åpning et stakket sekund. Hva min mor kunne ha sagt i sakens anledning er glemt. Levende tilbake står loffens varme innside. Man blir tykk av å spise loff, sies det. Det er ikke sunt, mulig det, men viktigere er det, som jeg tror, at man blir blid av å spise loff. Spør nå det første blide menneske du treffer, om han liker loff. Vent så bare på svaret. Eller spør meg.